Ja, takk for det, Heidi. Andreas Hasleste heter jeg. Jobber i snøskredvarslinga for NVE. Og jeg skal ta dere gjennom hva som er skredterreng, hvordan vi kan gjenkjenne skredterreng både før vi drar på tur og også i felt. Kan man først gjenkjenne skredterreng, så kan man også ta et aktivt valg om å unngå det. Skredterreng definerer vi som løsne- og utløpsområde for skred. Løsneområdet er det området hvor et snøskred starter, kan løsne enten som ved et brudd i et svakt lag og vi får et flakskred, eller som punktutløsning og vi får løsneskred. Stort sett så er terrenget og løsneområdet over 30 grader eller brattere. Men når vi behandler skredterreng, så må vi også ta hensyn til utløpsområdene. For det er sånn at selv om det er flatt der vi står på, hvis vi peker her, så om vi står nede i det flate området under et bratt heng her, så tenker vi kanskje at vi holder oss unna skredterreng, men vi står altså i området der skredet kan nå oss, altså i utløp. Og derfor er det viktig å ta hensyn til både løsneområdene og utløpsområdene. Særlig ved vedvarende svake lag så har vi muligheten til å fjernutløse skred, og skred kan også løsne naturlig. Eller andre skiløpere som kommer inn over i henget kan løse det over oss. Terrengfeller er også terrengformasjoner som kan gi økt konsekvens selv ved mindre skred. Og som Emma viste, så er det flere ulykker de senere årene på skavlbrudd. Andre terrengfeller kan være søkk, elve, bekkefar, renne, gjel og så videre. Eller små skred kan føre oss utfor klipper og hamre i terrenget. Eller det kan være store åpne flanke, bratte sider over skog for eksempel. Alle eksempler på terrengfeller. Så hvordan kan vi gjenkjenne skredterreng? For å starte med løsneområdene, som vi sa var det stort sett 30 grader eller brattere. Hvor bratt er 30 grader? 30 grader det er brattere enn det vi klarer å gå rett opp med heldekkende feller på ski. Da blir vi gående på armene og vi begynner å glippe. Så det kan være en indikasjon på hvor bratt terrenget er. Vi kan også bruke kart til å måle, her eksemplifisert ved helningsmålet som finnes på skredkortene til NVE. Og vi kan måle bratthet ved å finne ut hvor avstanden mellom høydekortene. Ellers så finnes det jo etter hvert mange digitale løsninger med bratthetskart. RegOps, Varsom RegOps-appen, har mulighet for å legge på kartlag med bratthet og også utløpsområder. I terrenget kan vi bruke stave eller klinometer for å si noe om terrengbratthet. Flere moderne kompass har etter hvert helningsvinkelmålet, og du får det også i applikasjoner. Så utløpsområdet, som også var viktig å ta hensyn til, og ikke bare der terrenget var over 30 grader. En tommelfingerregel sier vi at utløpet av et skred kan bli 3 ganger høyden av henget som er vått nok til å løsne. Så her er det vist med et 10 meter høyt heng, og det har en jevn hoppbakkeform som gjør at utløpene gjerne blir lange. Og her ser vi altså at det kan gå 30 meter ut i flatere terreng, som den verste tenkelige. Det finnes også, som jeg nevnte, digitale gode løsninger. RegOps, Varsom RegOps-appen har mulighet for å legge på kartlag med både bratthet, som vi ser her, og de blå skraverte områdene, som er utløpssone. Hvis vi er i terrenget og skal passere et bratt heng som i dalen her, så lurer vi kanskje på om vi står i utløpssonen og hvor langt unna vi må. Da går det an å ta vinkelen til øvre løsneområdet, altså toppen av hengen som er bratt nok til å løsne, og
bruke et kompass med klinometer for eksempel, og med 1-3-regelen så skal vi da være på slakere enn 18,5 grad. Så stort sett holder du det på en lavere vinkel mot øvre løsnende kant enn 20 grader, så er det jo trygt terreng. Hva med skog? Det er jo ofte sånn at vinden står på i høyfjellet og danner flak, og vi får lettere flakskredder. I skog så har trærne en viss bindende effekt på snødekket, men det er klart at blir det for åpent, så går det skred også der. Og en ting er at det ikke løsner så lett flak og skred i skogsterreng og tettere skog, men det kan jo også være, som bildet her illustrerer, bratte heng over skogen, som vil trenge ned i skogen og knekke ned trær og danne det vi kaller skredfar. Her er jo åpenbart at her går det ofte skred, så skogen klarer ikke å vokse opp. Så hvis vi skal oppsummere litt, skal du ut i vinterfjellet, så lær deg å gjenkjenne skredterreng, både potensielle utløsningsområder og utløpsområder, som begge deler utgjør skredterreng. Og som vi har sett av ulykkesstatistikken, så er det også mange ulykker som er knyttet til terrengfeller. Så her har vi tatt et 3D-kartvisning ut fra bildet her, og vi har lagt på bratthetszone og utløpszone for å få et visuelt inntrykk av det. Her ser vi jo gode eksempler på hengskable, gjerne i le for frammerskende vindretning. Det er skarpere rygger og sånn, hvor det er viktig å ta hensyn og holde god avstand til skabler. Vi har eksempler på klipper og andre terrengfeller. Vi har bekkedaler og dalfører som har ofte kryssende utløp fra flere kanter. Alle disse hvite feltene er ikke skredterreng, så vi ser jo at det også er mye av det, selv om man skulle her på denne toppen, som er Dyrehaugstien, så må man gjennom et brattere parti her nede, og da må vi forholde oss til snøskredfaren. Videre kan vi følge i stor grad ikke skredterreng. Så, når du kan gjenkjenne skredterreng, så kan du også aktivt velge å unngå det. Og dersom du allikevel velger å ferdes i skredterreng, så må du forholde deg til snøskredfaren. Den varierer jo stort i løpet av dagene og også i løpet av sesongen. Og jeg bruker å si at når problemene ligger i snødekket, så ligger løsningen i terrenget. Lær dere å gjenkjenne skredterreng, og lær dere å bruke terrenget aktivt for å unngå løsne- og utløpsområder for skred. Takk for meg. Da setter jeg tilbake til Heidi.